vi begynne med å si gratulere med seieren, gutter. Takk for det. Petter Grønstad, du skåret ditt første mål I kampen da, for Vålinga. Ja, det var utrolig ærlig å få si første skåring på Vålinga, så det digg. Fylt med trøkk på tribunen, hvordan var det å sette den? Nei, utrolig kult. Bra med folk I dag, så det var... Det var bra. Et av fire mål som gikk inn på den siden. Ingen gikk inn bak deg, Søberg. Nei, jeg gjør ikke det heller. Men du ble kåret til banens beste og stemt frem som kampens Vålerenga-gutt. Hvordan det? Nei, det moro. Det deilig at vi fikk en seier I dag, så det det viktigste. Så alt annet bonus. Men det veldig hyggelig å håpe på det. Og så har jo gutta egen pris I garderoben, Brannmann hjemme. Du tok den også? Ja, det ble det nå I dag. Det lett å gi inn til meg når jeg holder rull, men det mange som gjør en bra jobb I dag. Det kamp mot Lillehammer på lørdag som dere helst vil glemme. Fikk gjort mye på de tingene dere ønsket å rette på til dagens kamp? Ja, jeg synes vi gjør en solid kamp. Både første og tredje synes jeg gjør en bra solid. Andre litt mer oppsikker, men hele så gjør vi en bra kamp. Vi skal skrive ut noe lett lag å møte, og det temperatur og kvisen her. Det klart. Det et av topplagene, og de kommer ut på å møte flere ganger I sesongen, og det blir vanskelig å være match. Så det gjelder bare å nullstille seg. Men allerede på lørdag så venter jo en ny tøff match. Da det kamp mot Sparta. Ja, det blir en tøff match det også. Vi må bare, som dere sa, nullstille oss og gjøre oss klart til neste match. Hvis jeg ikke regner helt feil nå, så det vel tilbake på tabelltopp etter dagens kamp, kan det stemme? Det stemmer. Tre viktige poeng også I dag. Det ble det. Men hvordan blir stemningen I laget som at to kamper hvor det ikke var veldig bra uttelling, og så snu om I dag? Hvordan garderobestemningen nå kontra forrige match? Nei, helt klart bedre nå. Det var mye energi når vi snakket om før kampen nå. Ta med energien, så det må vi ta med oss til kampen for løpet også. Og du som har som mål ikke slippe mer enn to partier, du har jo to å gå på, men skal ikke ha noen ekstra I neste match? Nei, jeg prøver så godt jeg kan. Få bra hjelp av gutta som I dag, så stor mulighet for det jeg vil. Vi håper at folk tar turen til Sarpsborg på lørdag. Gratis kamp, allerede busser som satt, tror det blir trøkk. Folk velkommen til å komme dit da. Ja, det veldig velkommen.